Neste uke så kommer jeg til å legge ut del 2 av kompendiet. Så jeg skal jobbe mye med det nå og ha det klart til vi har forelesningene i relativt god tid før forelesningene neste uke. Forrige gang så holder vi på med kovarians i kapittel 6. Og kovariansen, det er bare noe vi definerte oss. Og den kovariansen som vi definerte oss, det er altså korrelasjonene mellom stokastiske variabler. Og her er det veldig viktig å se sammenhengen og symmetrien med kapittel 1. Og er det noen som husker hva vi definerte oss i kapittel 1? Er det noen som husker det? Hva det dreide seg om? Som sagt, det her, korrelasjons- eller kovarians, dreier seg om når vi har situasjonen med stokastiske variabler, sånn som det her, x og y. Og da sier det her som en definisjon, om dere vil, så kan dere da på side 146 skrive def her om dere vil, for det her er bare en definisjon. Så om dere vil, så kan dere bare skrive def her for å understreke det faktum. At dette er bare en definisjon. Det trengs ingen utledning, eller det trengs ingen bevis. Men du kan gjerne ha en motivasjon for hvorfor du definerer og gjør den akkurat den definisjonen du gjør. Det kan være veldig lurt å ha i bakhodet at en definisjon har også en motivasjon i bakkant. Men det her dreier seg om stokastiske variabler. La oss gå og se på korrelasjonskoeffisient. Som vi så på i kapittel 1, og dere trenger ikke å slå opp der, men det kan jeg gjøre for dere. Det er at vi hadde også noen statistiske mål, som vi så på når vi hadde et sett av observasjoner. Og når vi har et sett av observasjoner, da kaller vi det ikke bare kovarians, men vi kaller det empirisk kovarians. Så la oss huske på det at forskjellen, la oss bare skrive det opp, og vi kan skrive det her gjerne i margenen og sånn på side 146, en kommentar, og det står ikke spesifikt i kompendiet, så det kan vi gjerne skrive selv. Side 146, så finn en eller annen plass på side 146 og skriv inn følgende to veldig korte kommentarer. 1 og 2. Dere har sikkert plass til det, har dere ikke det? Et eller annet sted på 146. Vi har to typer kovarianser som vi lærer om i det kurset her. To typer kovarians i dette kurset. Og da vil jeg at dere skal sammen med meg greie å forfatte hva som skal stå i disse to kommentarene her. For det står ikke i kompendiet, det er noe vi selv gjør av vårt eget hode. Og la oss ta det første først. Hva er den første typen kovarians? Empirisk. Empirisk kovarians. Nå skriver jeg bare sånn i veldig kort form. Empirisk kovarians. Og innenfor den parentesen her, så har jeg lyst til å skrive en veldig kort kommentar. For den empiriske kovariansen, den dreier seg om hva for noe? Bra. Observasjoner. Observasjoner. Og er et mål på om det er en korrelasjon mellom x-observasjoner og y-observasjoner. Vi skulle til å si vanlig kovarians, eller det vi bare kaller for kovarians uten det ordet der foran. Kovarians. Det
dreier seg om hva for noe? Bra. Det synes jeg var et godt forslag, og det skal jeg si høyt så alle hører det. Det som ble sagt I salen var stokastiske variabler. Så I denne sammenheng så dreier det seg om stokastiske variabler. Store x og store y. Mens her dreier det seg om observasjoner. Stokastiske variabler. Og så det jeg vil ta en avsluttende kommentar her, før vi ferdig med den kommentaren. Avsluttende setning. Så vil jeg skrive, det helt analoge, eller hva skal jeg si, helt symmetriske, eller analoge kanskje et bedre ord. Det helt analoge, helt analogt maskineri I disse to kapitlene. Det betyr litt mer presist at det helt analoge formelverk for disse to kapitlene, nemlig kapittel 1 og 6. Og det derfor statistikk og matematikk et veldig sånn forståelsesfag for å se de store bildene. Det sjelden vi skal huske formler, og vi skal forstå formler. Og forstå analogien og sammenhengen mellom forskjellige kapitler. Så jeg har lyst til å skrive her. Disse kovariansene har analoge formler. Var det en god formulering? Eller vil dere ha noe annet? Disse kov, skriver jeg litt kort versjonen av. Disse kovariansene har analoge formler. Har analoge formler. Og da har jeg lyst til å definere med kovarians. Og nå jeg altså på side 146. Jeg har oppe den siden der, så vi kan stirre litt på den. Så dere trenger ikke å gå på kapittel 1. Det nok at kapittel 1 der oppe. Men jeg vil nå gå tilbake igjen på å definere kovarians en gang til. Nemlig at la x og y være stokkvar. Med kovariansen mellom disse som menes. Da kovariansen definert for kov. Og det C for kovarians, altså det her på engelsk da, derfor den notasjonen. Og det altså kovarians mellom to stokastiske variabler. Som e av x minus e av x gange y minus e av y. Og som vi oppfordrer dere til å gjøre, hva skal vi skrive her? For vår egen del I hvert fall. Def. Bra. Det stemmer. Def. For dette en definisjon. La oss stirre litt den formelen her I senk og se hva den sier og prøve å forstå den. Slik at når vi får en oppgave og får en problemstilling som blir presentert for oss, så skjønner vi at jo, det han faktisk spør etter her, eller det vi kan anvende og det vi kan bruke for å svare på oppgaver, det faktisk definisjonen av kovarians. Derfor det viktig å forstå litt hva denne formelen sier. Og vi kan gjerne skrive en sånn kommentar her, at den tingen her, det sier noe om samvariasjon
variasjon. Eller også da korrelasjon. Jeg vil heller tror jeg vil bare holde ja, kor. Ja, det to forskjellige ord som kan brukes på dette her. En samvariasjon skal vi illustrere ganske snart. Og det her står ikke i det her står ikke i kompendiet, men hva slags kommentar vil dere skrive på denne? Og hva slags kommentar vil dere skrive på denne? I forbindelse med vanlig spredning og vanlig varians, så skrev vi noe hva dette her var for noe. Forventning. Ja, det er riktig. Det er forventning, sånn som blir sagt der. Det er riktig. Så den her dreier seg noe om forventning, så det kan vi gjerne skrive. Da skriver vi med en annen farge at denne sier noe om forventning. Det er helt rett. Det er bra kommentar. Så vi er ferdig med den. La oss se på denne. Hva er det? Denne her? X minus forventning av X. Ja, det er riktig. Det som blir sagt, X minus forventning av X. Avvik. Ja, avvik. Bra. Så jeg vil skrive her avvik, eller x-avvik vil jeg kalle det. Eller avvik av x, det er kanskje et fett da. Avvik av x, det er dette her. Og hva blir da den neste? Avvik av y. Det er riktig. Kovariansen er et mål på samvariasjon eller korrelasjon. Altså samvariasjon eller korrelasjon på følgende måte, kapittel 1 og 2, og nå jeg fortsatt på side 146, som sånn at dersom kovariansen til de stokastiske variablene x og y er negativ, altså mindre enn 0, så betyr det at det er at store x gir små y og omvendt. Det skal vi forklare snart. Skal vi se. Store x gir små y. Altså det vi kan understreke her da, at store av den ene gir liten av den andre. Hva skal stå der? Store. Det er riktig. Store. Så store av den andre gir stor, av den ene gir stor av den andre. Men hva om vi har liten av den ene? Hva skjer da i dette tilfellet om kovariansen er positiv? Hvis den er liten, så blir det liten. Altså liten, liten, stor, stor. Men her er på en måte en mix da. Så hvis dere vil, så kan dere skrive mix her. Her blir det på en måte mixa. Yeah.
Nå skal vi gjøre noe som jeg litt usikker på om dere ser fra egen kraft, og som ikke står i kompendiet. Og da spørsmålet, gir det mening å snakke om kovariansen til sin egen stokastiske variabel? Kan en stokastisk variabel korrelere med seg selv? Folk usikre, noen sier ja, noen sier nei. La oss skrive en kommentar. Kommentar. Og det her står ikke i kompendiet. Får dere plass på side 146 eller 147? Bare sett inn, det bare en veldig liten kommentar. La oss og skrive, kan en stokastisk variabel samsvare eller korrelere med seg selv? Med det som mener jeg, kan vi skrive kov xx her. For her er det et samsvar mellom x og y, og det er jo et naturlig spørsmål. Er det et samsvar mellom for eksempel pris og etterspørsel, og vi vet at det er så ofte sier ja. Men om det står kov xx her, hva er det for noe? Kan en stokkvar korrelere med seg selv? Hvor med seg selv? La oss prøve. Kov av x, x. Hva er da det lik? Ifølge definisjonen. Det er av ja, x minus e av x gange bra, x minus e av x. Og så må ikke glemme denne parentesen der. Vi ser at alle parentesene matcher. Parenteser kommer alltid i par. Altså en parentes kommer aldri alene i matte eller statistikk. Den og den hører sammen. Den og den hører sammen. Så hvis du har et odde antall parenteser i et uttrykk, noe er galt. Er dere enige i at det her er det samme som bare en greie der i andre? Kjøper dere den? Bra. Så det betyr at vi kan skrive den her på en litt mer kompakt form. Vi kan skrive det her som e av parentes x minus e av x. I andre, parentes slutt. Kjøper dere den? I kapittel 5 lærte vi om hovedsakelig to ting. Flere ting, men hovedsakelig to ting. Det ene var forventning, e av x. Og det andre som er et lokaliseringsmål. Og det andre er varians, som er et spredningsmål. Bra. Variansen til en stokastisk variabel x er per definisjon definert ved 513.
som altså forventningen av kvadratet av avviket til en stokastisk variabel. Som sier da, hvis vi tegner denne grafen vår, at hvis vi har en graf sånn, og så har vi at hvis du ligger veldig langt unna, punktet ligger langt unna, så liksom det her et mål for avviket på en graf. Så ligger alle på linja, så det null avvik, og da variansen null. Null spredning, null usikkerhet. Hva dette her for noe? Hva dette her? Det vanlig varians. Hva konklusjonen? At kovarians til en altså at kovariansen til en stokastisk variabel med seg selv er intet annet enn vanlig varians. Skal vi skrive ned det? I egen setning? Skal vi se. Kan jeg viske ut den her da? Tenk litt på dere på det som står her. Hvordan vil dere formulere dette her på godt norsk? Hva betyr dette? Hva tolkningen av dette? Tolkning. La oss starte da, bare her nå. Kovariansen, her ser du den generelle metodikken i forbindelse med tolkning, det er egentlig å starte med ligningen og oversette nesten ledd for ledd til vanlig norsk. Så er det noen som har lyst til å prøve seg? Kovariansen til en stokastisk variabel med seg selv er lik variansen til den stokastiske variabelen. La oss skrive det ned sammen. Kovariansen, kovariansen til en stokastisk variabel med seg selv. Til en stokvar med seg selv. Er variansen til den stokastiske variabelen. Er variansen til den stokastiske variabelen. Når vi forstår formlene på en måte her, så er det på en måte enklere å huske formlene der. Men jeg vil fortsatt påstå at matematikk og statistikk er intet puggefag. Men da ser vi at det er en sammenheng mellom kovarians og varians. Så som en huskeregel da, kovarians du ser det da, at vi har bare en vanlig varians. Altså, du ser at det er liksom det ordet der da, som er ko, det er litt mer generelt. Da kan det også ha samvariasjon eller korrelasjon mellom det som generelt kan være to forskjellige stokastiske variabler, men er de lik,
så er det intet annet enn det vi kjenner fra før. Så vil jeg ta et litt eksempel, for dette ble mye teori. Så la oss ta et eksempel. Det med kovarians, da, det kan bli veldig mye regning ut av det. Men vi er nødt å gjøre den regningen en del ganger for å se hva det faktisk betyr, og så kan vi bruke noen læresetninger senere, som gjør at arbeidsmengden blir redusert. Og det går jo på side 146, jeg tror det blir nederst på siden. Eksempel 3 fortsatte vi med. Jeg skal bare ta det i prinsippet, for det gjorde vi også forrige gang. Og det er såpass viktig at jeg har lyst til å repetere det. Eksempel, side 146. Det dreier seg om aksjer og økonomi. Og la oss bare ta en kort repetisjon om hva det her dreier seg om, for å sette sammenhengen. Der. Det var i forbindelse med aksjer, så var det en sammenheng da, mellom prisen på aksjer og hvor mye aksjer som blir omsatt per dag. Og det har folk funnet ut og satt opp en tabell, og tabellen og sammenhengene og sannsynlighetsfordelingen er gitt ved denne tabellen. Og hvorfor er dette en simultan sannsynlighetsfordeling? Hva betyr simultan? Ja, det stemmer. Samtidig betyr... Og hva er det som er samtidig? Ja, eller de stokastiske variablene. Hva er sannsynligheten for at en gitt verdi av x inntreff samtidig som en gitt annen verdi av y inntreff? Så det er en og-sannsynlighet. Eller sagt på en annen måte, jeg skrev ikke også todimensjonal litt sånn laust forrige gang. At det er en x og den y, det er en todimensjonal. Så det er sammenhengen. Og nå gir det mening å snakke om korrelasjoner mellom kurs, altså prisverdi på aksjen, og antall aksjer omsatt per dag. La oss se nå hvordan, hva er korrelasjonen mellom pris og omsetning. Det gir mening. Er det noe samsvar? Så det er oppgaven, og la oss da gå tilbake og se på hvordan vi løser den på side 146. Vi skal bare skissere løsningsmetoden. Det er kovarians mellom to stokastiske variabler x og y er lik, gjerne per definisjon, så er det lik e av. Avviket av den ene gange avviket til den andre. Og hvis vi setter inn det her, skal vi ta ett mellomsteg i fra 1 til 3, nei, 1 til 3, ja, og summe j lik 1 til 2. Hvor mange summer blir det her, ledd blir dette her totalt i dette uttrykket? Det stemmer. Det er altså 3 ganger 2, og ikke 3 pluss 2. Så det blir 6, sånn som blir sagt her. Altså, det blir 3 ganger 2 lik 6 antall ledd. For du har 3 der, og 2 der. Gange xi minus e av xi. Ja, e av x. Gange yi minus e av y. Sånn, og så p av x i y j. Det er ikke alltid nødvendig å skrive det her, men det kan være lurt å gjøre det i hvert fall et par ganger for dere selv. Men i hvert fall ha en av disse formlene her, før vi går på tall. Og nå kan vi gå på tallet. Er lik.
Jeg har lyst til at vi tar i hvert fall de to-tre første leddene. Jeg tror faktisk vi skal spandere på oss og ta opp tabellen i stedet for, for det er der alt sammen ligger. Den tabellen her, som vi har, det er der all informasjonen ligger. All informasjon i forbindelse med sammenhengen og forventninger og spredninger til omsetning av verdi, ligger innebygd i disse seks tallene. Alt ligger der. All informasjon. Så det er et spørsmål for oss om vi greier å trekke ut informasjon av den tabellen som vi har fått oppgitt. Og det er det vi er ferdig med å gjøre nå, for å finne ut og svare på spørsmålet. Er det noe samvariasjon? Er det noe korrelasjon mellom verdien til aksja og antall omsatte aksjer per dag? X og Y. Ok, la oss bare ta et par ledd. X1, hva blir det her nå? Det er X, det er X'en, det er verdien, og den første verdien var 70 kroner. Så det blir 70 kroner minus forventninger. Og den regner vi ut forrige gang, og forventet verdi var 100 kroner. Gange. Og så skal vi sette inn sannsynlighetsfordelingen for den, og det er en rød der oppe, en tolvtedel. Ja, skal vi se. Beklager, jeg glemte jo selvfølgelig den der. Den først. Nå var vi ferdig med pris, eller verdi. Og det her er antall aksjer. Omsatt. Per dag. Ok, og da den første er 80 000 aksjer. Minus forventet antall aksjer omsatt per dag, som vi også regnet ut forrige gang, som var 100 000 blank. Og nå kommer sannsynlighetsfordelingen. Og den er viktig. Altså vektingen kommer nå. Det her, hvor mye vekt har dette? Og svaret på det er en tolvtedel. Så det her, om du vil, så kan du gjerne skrive vekt altså, på dette her. Og som vi ser av tabellen, den er jo ulik vekta. Og den vektingen her var en tolvtedel. Pluss, og så vil jeg ta neste. Da tar jeg fortsatt 70 kroner, minus forventninger som er 100, gange. Og neste er 120, da tar jeg den. 120 000 aksjer per dag, minus forventninger, som er fortsatt 100 000. Og hvor stor vekt har dette leddet? 3/12, ja. Bra. Den har litt større vekt, for dette skjer sikkert oftere, da, tydeligvis. Større vekt. Og det her gjør vi totalt 6 antall ledd. Og så får vi minus 200 000. To strek bak og to strek foran. Dette var en tilsvarende empiriske kovariansen. Kapittel 1. Dere trenger ikke å slå opp der. Men la oss slå litt senere på kapittel 1. Så skrev vi følgende ting. Når vi fant ut kovariansen mellom... Dette var lastebiler som stod i kø. Og så antall lastebiler som var foran det i kø. Og hvor langt blir da forventet levetid. Nei, forventet tømmetid av trailerene.
mange toga. Så det en sammenheng mellom hvor mange trailere står foran deg, og hvor lang tid det tar før du blir ekspedert og tømt. Og da fant vi at det her ble 90,8. Og så skrev vi følgende. Problemet med den vanlige empiriske kovariansen er at den er vanskelig å tolke. Dette er fordi at størrelsen SX gir bare noe om små eller store tall, så må vi sammenligne det med noe. SXY eller kovariansen, den er bare om det en kovarians mellom to stokastiske variablene, men den sammenligner ikke noe med noe som er naturlig å sammenligne med. Derfor er det veldig vanskelig i dette sammenheng her med trailere som står i kø, å forstå hva betyr 90,8. Og tilsvarende så er det her, hva betyr dette? Hva betyr det at det er minus 200 000? Ok, vi vet kanskje at små hører sammen med små og store med store. Men det sier oss ikke så veldig mye mer. Så denne er vanskelig å tolke. Og den er også enhetsavhengig. For her er det også verdi. Og det her er norske kroner. Så den verdien her, som vi faktisk kanskje burde skrive, det er ned her, det er nok. For det her dreier seg om 200 000 kroner. Så det her er nok, det har en verdi. Altså en benevning. Og det er akkurat samme problemet vi hadde her i kapittel 1. At SXY, den empiriske kovariansen som vi hadde i kapittel 1, gir ulike resultat om vi... Og vi har fått et annet resultat om vi har regnet det her i dollar. Eller euro, så har vi fått et annet svar, annet tall. Og det problemet her har også kovariansen, sånn som den vanlige empiriske variansen hadde før. Er dere som husker hvordan vi løste det? Ja, det er korrelasjonskoeffisienten, det er riktig. Men hva var det korrelasjonskoeffisienten gjorde? Hvordan løste vi dette problemet med kovarians i kapittel 1? Fordi vi skal løse det samme problemet med kovarians i kapittel 6 på nøyaktig samme metode som vi gjorde i kapittel 1. Ja, det var nesten riktig. Vi tar og deler mellom standardavviket, ikke variansen, men standardavviket, til de respektive stokastiske variablene. Altså vi deler på en størrelse som er naturlig å sammenligne med. Det var det vi gjorde, og derfor så delte vi på, ikke på variansen sånn som du sa, men det var nesten, vi delte bare på standardavviket. Og jeg husker sammenhengen mellom standardavvik og varians. Bare per definisjon. Generelt. Det er bare per definisjon. Ingen sånn djup ting her. Det er bare per definisjon. Ja. Hvis det ikke er noe sammenheng mellom X og Y, ja. Veldig godt spørsmål, et kanongodt spørsmål. Hvis det ikke er noe sammenheng mellom de to stokastiske variablene X og Y, hva får du da? Får du da null, eller får du det ikke? Dersom det ikke er noe sammenheng mellom disse. Svaret på det veldig gode spørsmålet er ja. Dersom X og Y ikke har noe kovarians, altså de ikke har noe korrelasjon, de ikke har noe samvariasjon, da blir verdien av denne lik null. Det er helt riktig. Bra. Og det skal vi formulere ganske snart. Men før vi kommer så langt at vi skal formulere det du helt riktig sier eksplisitt,
så vil jeg gå tilbake igjen til kapittel 1 for å se at alt det jeg nå skal si, har jeg sagt før i kapittel 1. Det første kapittelet vi startet med i januar. Fordi at når vi deler på standardavviket, da får den korrelasjonskoeffisienten i kapittel 1 ymse veldig hensiktsmessige egenskaper, nemlig at den ligger mellom 0 og minus 1 og 1. Og hvis den er minus 1, så betyr det en ting. Og hvis den er pluss 1, så betyr det en ting. Og hvis den er 0, så betyr det en ting at det ikke er noen korrelasjon. Helt riktig, sånn som du ble sagt. Og så husker dere sånne figurerne vi hadde. Hvis vi ser bare kjapt på dem, så hadde vi noe sånt i kapittel 1. Her ser det veldig alt på en linje, så er korrelasjonen 1 blank, så betyr det at alle sammen er korrelert på en linje. Pris og etterspørsel er jo klassiske eksempler. Her er det ingenting, her er det bare kaos. Så da er korrelasjonskoeffisienten 0. Og så har vi alt det som er litt midt imellom. Her er minus 0,90, så det betyr at det er nesten på linje, men ikke helt. Vi kunne ha sagt at det ligger 90% på en linje. Det er ikke vanlig språkbruk, men det sier oss noe. Veldig nære en linje. Men det er minus 0,90, og hva betyr det? Bra. Så da vil den linja der nå gå nedover. Og det klassiske eksempelet på det er at pris og etterspørsel. Hvis prisen går opp, så går etterspørselen ned. Så det er mest vanlig at det er en negativ korrelasjon mellom pris og etterspørsel. Så la oss gå tilbake igjen til vår verden. Som dreier seg om... Skal vi se... som dreier seg om kovarians, og nå går vi tilbake igjen til det her, for nå går vi tilbake igjen til stokastiske variabler. Men det er helt pottelikt med stokastiske variabler og observasjoner. Det er veldig likt. Og da ser vi det at vi fikk minus 200.000. Og da skal vi i neste time ta og definere eller presentere en setning som gjør at vi får en del arbeidsbesparelse, for dette her er ganske tidkrevende med 6 ledd totalt. Skal vi gi en setning som gjør livet litt bedre for oss. Og deretter så skal vi gjøre akkurat det samme som vi gjorde i kapittel 1. Så da har vi fortsatt å repetere faktisk. Så fortsatt vi det i neste time.